Nå har fotball, idretten, blitt et utstillingsvindu for høyrepopulismen, som faktisk rir deler av Europa som en mare. Og det er fryktelig trist at det blir en arena for idioter. Og jeg er faktisk veldig bekymret for hvordan denne utviklingen er, og det gjelder jo i politikken i veldig mange land i Europa, og det sprer seg til fotballen.